ja. Hej var. God dag, god dag. Skal vi se, du jobber jo som digital markedsfører her hos oss i Nettrakett. Og jeg tenkte det har vært veldig ok å pick your brain på sosiale medier. Og det sitter jo du og styrer med dag ut og dag inn. Ja, skrør det jeg kan. Ja. La meg begynne. Enkelt og greit. Hva er sosiale medier? Ja, det er jo da plattformen hvor... hvor kreativitet skapes, at man deler innhold, man kommenterer på innhold, man deltar i sosiale nettverk. Mm. Har vi noen eksempler på noen gode noen som vi kjenner til? Facebook for eksempel er jo sikkert det som er mest, det som folk tenker først på. Mm. Det har jo gått over 4 millioner brukere i Norge. Instagram har jo flere millioner, og Snapchat også. Men det mange som ikke tenker på er jo at YouTube er jo også et sosialt medie. Ja. Og det er jo faktisk det som er størst på verdensbasis. Og så tenker jo kanskje mange som driver en bedrift, hvorfor i all verden skal jeg være på sosiale medier? Hva har jeg noe der å gjøre? Bør jeg være der, og hvorfor? Ja, nei, det er jo rett og slett fordi det er der kundene dine er, eller potensielle kunder. Det er også der ofte konkurrentene er. Og hvis ikke du er der og viser til stedet der, så kommer konkurrentene til å ha det forspranget. Og få de kundene, skal ha den til stedeværelsen, og være gjerne top of mind awareness når kunder skal ta eventuell kjøpsavgjørelse, eller hva enn det måtte være. Ja. Og så da snakker vi om dette, altså engasjement, top of mind, som vi snakker om. Men er det sånn at vi må differensiere mellom ulike plattformer for ulike målgrupper? Er det et aktuell problemstilling? Veldig godt spørsmål. Ja, altså det avhenger veldig av hva bedrifter skaper, eller om hvordan produkt de rett og tilbyr, hva som er målgruppen deres, om det er det, eller om de rett og slett vil få frem budskapen, hva de står for, uten å fokusere på produktene. Det er selvfølgelig noe vi kan være behjelpelige med. Altså, det handler også om at man kan ha samme produkter, men man kan ha helt forskjellige målgrupper, for eksempel. Så det er veldig situasjonsavhengig her. Ja. Hvis du gir et eksempel på det du nettopp snakker om, i forhold til ulike målgrupper på ulike plattformer, hva vil du si der, for eksempel? Du ser jo for eksempel... Nå ser jeg for eksempel politiet, for eksempel. De er jo veldig mye på TikTok og lager ting der, for da vet de at da når de ut til unge og får frem budskap om hei, det er før dere, hva enn det måtte være. Ja. Da er de jo på TikTok, på Snapchat, på Facebook. Facebook er vel gjerne der de treffer. Der treffer de jo alle. Men overslag så er de gjerne for å få ned deg gap for å treffe dem som er eldre også. Mens så bruker de yngre mer tid på TikTok, for eksempel, og Snapchat og sånn. Jeg tenker sånn i forhold til omdømmebygging, i forhold til hvis du ønsker nye ansatte, så er det vel også egne kanaler for det? Ja, veldig godt. Der er jo gjerne, LinkedIn er jo en godt kjent en. Og det er jo gjerne, for der henter du, det kan gjerne være en plattform som er litt dyrere å bruke per visning og sånn, men det er gjerne at her har du gjerne mer kvalifiserte folk du når frem til. Her er det mer sånn målrettet. Hei, her treffer den og den personen, den og den stillingen. Ja. Så det er kjempevis. Du kan selvfølgelig bruke andre kanaler til det også, men det er jo derfor LinkedIn er der. Ikke sant? Ja, det er veldig målrettet. Denne nettverksbyggingen, denne karriereplattformen, rett og slett. Ikke sant? Ja. Ikke sant? Og det tar oss litt om videre. Altså, hvordan går vi frem sammen med våre kunder når vi skal på en måte... rådgi de i forhold til bruk av sosiale medier. Hva er en typisk arbeidsflyt da? Nei, altså det kommer jo helt an på hva man vil oppnå. La oss bruke rekruttering som et eksempel her. Som vi så når vi åpnet konferansen her forrige uke, så var det jo mange som gjerne hadde en lav terskel der på hva de publiserte og hva de publiserte. Det var rett og slett frem, da skal vi skape innhold som de potensielle ansatte har mulighet til å bli kjent med oss sånn, ufiltrert. Her bare sender vi det ut, så kommer liksom en ansatt til ansvaret den og den uka for å skape innhold, bare få
bli kjent med oss. Og det er jo det gjerne hjelper jo på for å få mer søkere. Ja. Her skal det være et annet formål, at her skal vi selge ting som, jeg vet ikke om det skal være bil eller hva det måtte være. Det er gjerne en lengre prosess før man eventuelt kjører en post. Mm. Da har man mer sånn, hei, her skal vi rett og slett skape salg. Ja. Dere andre er ikke så viktig, og da er det det som kommer til å være fokus i all strategivingen frem til den posten kommer. Ikke sant. Så vi går inn i en prosess med kundene våre der vi snakker om, ok, hvem er du ønsker å nå, hva er budskapet du ønsker å ha ut, og hva er på en måte action du ønsker fra den målgruppa. Ikke det en sånn grei oppsummering av det, og så tilrettelegger vi for, ok, den og den kanalen, der vil du oppnå det best. Og så rådgiver rundt det. Ja. Mm. Du kan gjerne bruke flere kanaler også som bidrar, for at så kan man gjerne skreddersy måten det samme budskapet fremstilles på annen av plattformen. Det er jo gjerne at Snapchat og Instagram for eksempel, det er jo, og TikTok, det er jo fort mobilen man bruker, mens Facebook for eksempel, så bruker man mer tablet eller PC også. Ja, så bra. Kjapt spørsmål til slutt. Hvis jeg skulle be deg om å gi tre gode råd til de som nå lurer litt på, ok, skal jeg begynne å bruke det? Hvordan skal jeg gjøre det? Hva er viktig nå? Hva tenker du da? Ja. Først er det greit å drenne en plan bak det du gjør, og du ikke bare hopper ut i det. Du kan selvfølgelig gjøre det også, men da kan det jo være litt varierende hvor mye du treffer og sånn. Så tenk at du må være veldig ærlig. Dette er det vi står for, derfor skal vi publisere det her. Og så er det viktig at du er dagsaktuell. Du kan ikke hive deg på en trend, for eksempel, som skjedde for en måned siden. Eller noe som var nyhetsbildet for en måned siden. Ikke sant? Så du må være dagsaktuell, rett og slett. Ok. Good. Så det med å legge en plan, ha et bevisst forhold til det, vær ærlig. Og hver dag er dagsaktuell eller aktuell. Det er på en måte de tre tingene som du tenker er viktige når man skal gå inn i dette. Ja. På stående spot så vil jeg påstå at det er de tingene. Det høres ut som veldig gode råd, spør du meg. Nei, men så bra. Takk for praten, Christian. Jeg tenker at hvis det er noen som ønsker å spare og ha veiledning på dette her med sosiale medier, så er jo du er jo mann. Nettrocket er bedriften. Ta kontakt med oss. Er ikke det en sånn grei sak? Det høres kjempebra ut. Ja. Jeg er for å bistå. Supert. Go back to work. Let's see. Hør det. Høres. Ha det. Ja, ha det bra.